Og nå var jeg hjemme. Godt at det var lov å dra hjem fra jobb og endelig ta litt helg og fly fri som fuglen ut i det blå. Men jeg sitter her og syns så innmari synd på han bartenderen der borte, fordi han må jobbe mens vi har fri. Men er det urettferdig? Nei, for han har jo valgt det han. Vi velger alle forskjellig. Jeg tror jeg skal ta meg en carbonara, men det kan jeg jo lage hjemme. Nei, jeg tror jeg tar meg en is til middag i dag. En is, takk. Hva velger du? Jeg valgte å høre på Åsen tar Helgestad, og det var ikke et dumt album det, altså. Emilie Duk er flink. Jeg lurer på hvilken synt han har valgt. God helg. Hva velger du? Du gris. Raskest av